denne filmen skal vi ta for oss natrium- og kaliumredusert kost. Vi skal se på hvordan man må tilberede maten for å redusere kalium- og natriummengden i rettene. Natrium- og kaliumredusert kost er to forskjellige typer spesialkost som brukes ved kronisk nyresykdom. Og denne sykdommen fører til at nyrene evner ikke å skille ut overskudd av kalium og natrium fra blodet. Salt består av natrium og klor. Og det viktigste du gjør for pasienter som trenger natriumredusert kost, det er å minske på saltinntak. Salt øker jo blodtrykket og regnes som en risikofaktor for hjerte-karsykdom. Natriumredusert kost er hensiktsmessig for alle pasienter med kronisk nyresykdom. Ved hjertesvikt og ved de som har opphopning av væske i kroppen, det vi kaller ødem. Natriumredusert kost vil forebygge og redusere disse tilstandene, samt begrense tørste. Når vi lager mat til natriumredusert kost, er det viktig å bruke minimalt med salt, eller aller helst ikke noe salt i matlagingen. Grensen for salt i et restriktivt natriumredusert kosthold er 3 gram per døgn. I dag står det biff stroganoff med poteter på menyen. Til dessert er det sjokoladepudding med vaniljesaus. Men fordi det er for mye salt i desserten, velger vi å erstatte den med fruktcocktail, da frukt ikke inneholder salt. Kjøttet i denne retten er en råvare vi har full kontroll på saltmengden av, siden den ikke er bearbeidet. Kjøttet steker vi i smør uten salt. Vi kan også bruke olje, som er litt naturlig fri for salt. I stedet for å bruke krydderblandinger, som ofte er tilsatt mye salt, kan vi bruke pepper, løk, paprika, andre friske grønnsaker eller urter som gir mye smak. Hvis vi skal bruke krafter, må de være natriumreduserte. I sausen bruker vi kremfløte, som gir mye smak og inneholder mindre natrium enn melk. Til dessert skal vi servere en fruktcocktail. Frukt inneholder minimalt med salt, og er veldig fint å servere til personer som skal ha natriumredusert kost. Og all frukt kan brukes. Kalium er et mineral, og all mat inneholder kalium. Hovedmålet med kaliumredusert kost er å minske kaliuminnholdet i blodet. Kaliumredusert kost anbefales til pasienter med redusert utskillelse av kalium gjennom nyrene. Men for mye kalium i blodet kan føre til hjerterytmeforstyrrelser. Og tilstanden den oppstår jo ved alvorlig nyresvikt. Normalt inntak av kalium ligger på mellom 4 og 5 gram daglig. Fordi med kaliumredusert kost må man redusere kaliuminnholdet i maten til mellom 1,5 og 3 gram daglig. For å minske kaliuminnholdet i maten må man redusere eller unngå kaliumrike matvarer som poteter, fruktjus, nøtter, tørket frukt, bananer, sjokolade, brunost og salterstatninger. Når jeg tilbereder maten, er det flere grep jeg gjør. Kalium løses lett i vann, derfor er bløtlegging og koking i mye vann viktige grep jeg gjør i matlagingen. I dag står det, som sagt, biff stroganoff med poteter på menyen. Til dessert er det sjokoladepudding med vaniljesaus. Også her erstatter vi sjokoladepuddingen med fruktcocktail for å redusere kaliummengden i desserten. Kjøttet kutter jeg i små biter og legger det i vann over natten. Så bytter jeg vann og koker det. Jeg bytter vann 2 ganger i løpet av kokingen. Nå har jeg halvert kaliummengden i kjøttet. Når jeg velger grønnsaker, velger jeg frosne i stedet for ferske. Dette fordi de frosne inneholder mindre kalium. Under kokingen bytter jeg også vann for å redusere kaliuminnholdet. Poteter er kaliumrike, men en viktig del i det norske kostholdet. Skal de spises, bør det gjøres maks 2-3 ganger i uken. Det er viktig å redusere kaliuminnholdet i potetene. Det gjøres ved å fjerne skallet, dele i småbiter slik at overflaten av poteten økes og uttrekket av kalium økes. Bløtlegge potetene over natten, koke i rikelig vann, bytte kokevann underveis i kokingen,
Vi har nå halvert kaliuminnholdet i potetene. Nå skal vi lage sausen. Her bruker vi kremfløte. Den er mer næringsrik og inneholder mindre salt og kalium enn vanlig melk. Til dessert får de servert fruktcocktail uten lake. Dette fordi hermetisk frukt inneholder mindre kalium. Det er stor variasjon av innholdet av kalium i frukt og grønnsaker. Det er derfor viktig å velge de med minst kalium.